Moderne luftfart fullstendig avhengig av informasjonsteknologi. Passasjerene møter den allerede før de på flyplassen. Og den følger dem gjennom hele reisen. De færreste vet hvor mye teknologi som ligger bak hver eneste passasjer som kommer seg trygt av gårde. La oss se på det. Når flyreisen blir enklere, det som regel fordi teknologien har blitt mer avansert. Så avansert at den oppleves helt intuitiv. Ofte det man aldri ser eller merker noe av det mest komplekse og imponerende. Passasjerenes sikkerhet det aller viktigste på en flyplass. Nye utfordringer krever stadig mer av systemene som skal garantere for sikkerheten til 50 millioner reisende i året. En moderne flyplass består ikke av ett stort system, men av mange, mange små. Alt henger sammen og må fungere og kommunisere sømløst og sikkert, uten rom for feil. Enorme mengder informasjon som i stadig endring må gjøres enkelt tilgjengelig på flere flater. Og passasjerene skal få akkurat den informasjonen de trenger når de trenger den. Hele tiden utvikles det nye løsninger som gir oss og passasjerene enda bedre oversikt og kontroll over alle deler av reisen. Alt sammen for å gjøre det å reise med fly så enkelt at ingen tenker på hvor komplekst det egentlig er. Avinor søker deg som vil være med å utvikle løsninger for en mer effektiv luftfart.